Medietilsynet forklarer. Hvorfor og hvordan ta i bruk foreldrekontroll? Barnas spillverden er stor, og det kan oppstå bekymringer når de spiller på egen hånd. Men som forelder til en magisk ridderhelt kan du enkelt sette opp foreldrekontroll for å begrense tidsbruk, hindre vokseninnhold, stoppe fremmede i å ta kontakt, og regulere pengebruk og kjøp i spill. Bare halvparten av norske foreldre bruker foreldrekontroll. Vi anbefaler alle å ta den i bruk, og samtidig forklare barnet at dette ikke er for å ødelegge spillopplevelsen, men for å gjøre den tryggere. Og husk, den største tryggheten skaper du ved å engasjere deg. Gå til snakkomspill.no, så viser vi hvordan du gjør det.